Lisa. Lisa, ja, på det, det er på ordentlig. Ja. Ok, denne helgen så er det nemlig Spellemannshelg, og i den anledning så skal vi få inn en tidligere storgrossist her i studio, som også er med nå i morgen. Se først på dette her. Det er Espen Lind. Jeg ser ingenting her burde. Oi, oi, oi! Gwen Susan! Espen Lund! Historiens første vinner av prisen årets artist er Espen Lund, så klart. Det var fin intro. Ja, det var fint. Jeg fikk litt glump i halsen. Det er godt å kunne se deg i øya. Ja, i solbrillene, de var kul, men litt upraktisk. Du har... det der, den dagen, kvelden der... Jeg ser at du ler litt. Ja, men altså, det var jo morsomt. Ja, det var... Det var jo litt... Jeg bare tenkte sånn at det var en spesiell stil, da. Ja, det var en ganske spesiell stil. Det var jo den gangen du het Sway. Sway, yes. Litt sånn mitt gamle artist alter ego. Sånn artistnavn og sånt. Og han oppsto i sånn rundt 95, cirka, når jeg skulle gi ut mitt første album da. Så tenkte jeg, må ha artistnavn, og må jo prøve. På det tidspunktet så var det var ikke egentlig noen popartister i Norge. Du hadde mange sånne rockeband, sånn type Trang Fødsel og de der og sånt. Men selve poparenaen, dem som ville liksom være litt fargerike og sånt, og vrikke på rumpa, det var ikke så mange av dem. Så jeg tenkte at, ok, her er et segment som er åpent. Så jeg trødde ut i det med brask og bram. Tenkte at, ok, jeg må ha et artistnavn, og jeg må gjøre meg litt bemerket. Så Sway, det hadde en fin sånn svung til det da, vet du. Og så... Og så lagde jeg plata, og ga den ut, og ble intervjuet, og sånn i god nordnorsk stil, så var jeg jo ganske brei av det, kan du si. Kan man si. Og der og da, så jeg tenkte jeg kanskje ikke så nøye over det. Jeg tenkte jeg ville liksom så at, ok, her er mine tilmålte 15 minutter, liksom. Jeg ante ikke egentlig om jeg kom til å få noe mer oppmerksomhet til det her. Så det var bare sånn, gå inn og gjøre så mye ut av seg som man kunne. Så jeg gikk inn, vet du, til VG og Dagbladet og sa at jeg skulle ta verden, jeg skulle bli større enn både ditt og datta. Jeg kjørte hele linja. Og så det som er at det er litt sånn større enn Michael Jackson og alt det her, så det som er... Det er vel ikke sånn sett noe mål akkurat nå, men... Nei, jeg har lagt det litt på is de siste månedene. Men så, klart at det var jo... De intervjuene der ble jo gjort da, sånn over en to ukers periode i høsten 95. Og jeg må jo enda svare for alle de kommentarene. Så at Sway, han er litt som en sånn der slitsom slektning som fremdeles henger med meg. Ja, for det, altså, fikk vi se et bilde av Sway her, eller? Jeg tror vi har et bilde. Det her blir ikke pent at dere skal få se noe. Å, herregud. Oi, oi, men vet du det verste med deg? Så jeg synes egentlig jeg var ganske fin. Ja, det var synes det. Synes du, ja? Du er helt enig. Du synes han var fin? Ja, jeg synes han var veldig fin. Jeg følte veldig godt. Ja, men det var hyggelig. Du var fan. Veldig fin nå også, altså. Å, takk. Men du var veldig fin. Ja, jeg var fan. Litt mindre tid hos stylisten nå, eller? Vi synes det. Jeg er litt mer litt kanskje. Nei, jeg har jo de siste... For i fallen type. Nei, da, du er ikke det. Herregud, du er jo min mest aldri. Du kan godt si det, jeg er det. Nei, de siste 4-5 årene så har jeg stort sett suttet i studio og jobbet med andre artister og sånt, og da blir man litt som en sånn her, du vet, når hagen gror igjen, da får du langt hår og skjegg og sånt. Men du har jo jobbet, altså det er jo ikke sånn at du har vært borte, du har jo hatt, du har skrevet for andre, og hatt, så vidt jeg vet, nummer to hits i England, og tre nummer en hits med andre artister her. Ja, noe sånt. Det har vært
Det har vært egentlig 4-5 veldig fine år. Du, når man har sånn topp 10 hits i England, blir man ikke ganske rik? Ja, for rik. Ja, det blir litt penger av det kanskje, men det er ikke pengene i utgangspunktet man gjør det for da. Nei, men det er en del. Jeg har bare sett at du kjører rundt i en Ferrari et eller annet sted. Ja, det... Ferrarien, det var en Sway som kjøpte den. Det var kjære. Du vet at jeg ble sett hans igjen med regninger. Han kjøpte den jeg satt igjen med regninger. Nei, vi kan godt snakke om Ferrarien. Altså, jeg hadde den et års tid bare, da, så det må ikke tro at jeg kjører rundt i den dag i dag. Men det var sånn, det her var vel i 99 eller noe sånt, og jeg hadde jo, like etter Spellemannprisen, og jeg følte liksom at, ok, nå har jeg blitt det jeg satt meg for, og liksom blitt popstjerne. Så jeg tenkte... Du tok av, rett og slett. Ja, jeg gjorde det. Og jeg gikk rett i fella og kjøpte den dyreste bilen jeg fant. Og i to uker så var det jo kjempegøy. Ja, det gikk som et lyn, ikke sant? Og liksom mellom lyskryssene så kom det opp i nesten 100 før du måtte bremse igjen. Og så etter et par uker så begynte man liksom da, hvis du lagde en sånn minuskolonne og en plusskolonne, liksom, hvor artig veier det opp for alle ulempene med den, så ble det ganske klart at det er jo kanskje den dårligste investeringen jeg ever har gjort. Fordi at det er klart, hei, det var en Ferrari. Den hadde så mye bakkeklaring, så jeg kunne knapt nok kjøre over fartshumpa, ikke sant? Det er praktisk bil. Nei, det er ikke det. Så skal du på Rimi og handle da, vet du, ikke sant? Og så da kommer det jo på at denne jævla bilen har jo ikke bagasjerom. Den har jo ikke engang baksetet. Så drar du på Rimi da, vet du, og så handler du litt sånn... Ja, dasspapir og litt melk og sånt, altså. Så du stabler det i passasjersetet da, så er passasjersetet så smart, og så er det sånne racing-seter, ikke sant? Som har sånne dingser som stikker ut på siden. Sånn at posen da, for at du skal klare å gire og sånt, så må den lene seg mot passasjerdøra, så går du ut av bilen hjemme da, åpner døra, og så ramler dopapiret ut på gangen. Og hvis du er riktig heldig da, så er det lang friminutt i Bolteløk og barneskole som ligger like ved siden. Så hvem ser alt? Og så blir man jo sett på en spesiell måte. Ja. Det er nesten mistenkelig å kjøre Ferrari. Ja, jeg ble stoppet hver eneste dag de første to ukene av politiet. Faktisk. Ja, de lurte på om jeg var stert, eller om jeg var noen gjengmedlemmer eller noe sånt. Men det satt bare en sånn ekstra liten spiss på det. Du, jeg tenkte at du skulle bare få inn en gitar her. Har du det? For jeg tenkte at du skulle bare få vise oss nå hva som skal til for å lave en hit. Oi. Da er det sånn, hvor begynner man når man skal lave en hit? Du bør prøve å komme opp med et eller annet. Ikke sant? Et eller annet som høres fint ut, og så må du bare prøve liksom, i løpet av de første 10-15 minutter, hvis ideen din er god, så blir det en låt ut av deg. Og hvis du liker den selv, så er det beste du kan gjøre å håpe på at noen andre der ute liker den også. Spill litt grann av en sang fra platen din, så vi får høre omtrent hvordan det høres. For du er jo da ute med en plate, og det må vi bare høre litt grann. Nei, da, jeg lagde en låt på cirka de kordene. Ja. I wish I could explain exactly how I feel. In my heart, my head, my body, when you're near. I wish I knew which words to say when you call my name and I begin to stutter. I knew what I could do to make you fall for me. Cause I have been waiting all my life for someone to come and put things right. Never knew who she was, never knew what she looked like. And now you are here, and from where I'm standing, you look like her. Mandag så er det verdens største dameblad, Cosmopolitan, på norsk. Det er et blad som gir unge...